Hallo, jeg er Klaus Berre, og jeg skal forklare teksten til Lale av meg og Anders Nilsen og André Jensen. Nei, altså, det er jo bare en stor kontrast fra på en måte hvordan ting har vært og hvordan det er. Og hele endringen min generelt de siste to årene, da, hvordan jeg har på en måte gått fra et sted i livet til et annet. Hvordan jeg plutselig har vokst veldig mye, og hvordan jeg har reflektert over ting på en helt annen måte. Da. Så er det på en måte også det å fortsatt vise at... For jeg hørte jo på et lite sånn... jeg vet ikke, det var en podcast med Mia og Sara de Jonge, så sa de at jeg savner rapkløs. Og bare, god damn! Helvete, det er Perry, mann. Og det er fortsatt Perry, og Perry er her. Jeg vet ikke, jeg ville lage noe annet. Jeg ville lage noe litt forfriskende. Litt sånn nye meg, på en måte, forklare meg på en helt annen måte. Og da ble det til at meg og Anders og André var med i studio. Og så begynte jeg egentlig å skrive. Så begynte vi først på noen beats, og så ble det liksom ikke helt sånn som vi forventet. Tenkte vi bare, faen, jeg må ha noe litt mer... Jeg har lyst til å danse, mann. Jeg har lyst til å danse litt. Og så gikk vi litt gjennom beats han hadde fra før av, og så kom faktisk den opp. Den var en gammel Lesari-beat som han hadde tenkt å bruke, faktisk. Men så hadde ikke han brukt den, og så tenkte vi, faen, jeg fucket jo heavy med den viben. Litt sånn der Gilly og Casey Mama-stil, da. Så hadde jeg en gammel tekst liggende fra før av, som er første verset. Og der begynte det, da. Så var André med å skrive litt på refrenget. Det var jævlig oppsig. Første gangen jeg har jobbet på en måte sånn med noen andre, da, at noen har vært med og bidratt til teksten min. Og så kom andre verset egentlig etter jeg hadde gått fra studio. For vi lagde først refrenget og første verset, og jeg var litt sånn, jeg vet ikke om jeg synes han ble så fett. Så hørte jeg han litt mer etter jeg var gått fra studio, og da vokste han noe helt jævlig på meg. Så med en gang jeg egentlig var på vei hjem, så begynte jeg å skrive andre verset kjapt. Og så ble det bare en jævlig fet låt. Og det var mer oppsig. Så jeg har bare gledet meg så faen til å slippe den låten. Får ingen søvn, jeg er paralysert. Prøver å sove, men får ikke fred. Ligger i sengen med angsten for det at jeg ikke noen gang kommer til å få se. Ok, så den der hele egentlig det der er jo... Som sagt, første verset er gammelt. Og dette skrev jeg egentlig når jeg hadde en del abstinenser. Og når jeg... Så denne teksten ble egentlig skrevet en jævlig trist, forbannet bit. Så var mer depressiv, så tenkte jeg aldri det skulle komme ut. Og så passet det jævlig bra her, og så tenkte jeg liksom, faen, vi lager noe positivt uten noe negativt. Det er jo ikke vits å fucking se trist på ting, liksom. Det er nok folk som gjør det. Og jeg... Ja, så det handler egentlig om at jeg sånn, ville lande på beinet og ikke på kne, sant? Jeg vil faen meg heller være meg... Altså, jeg vil være meg selv. Det handler egentlig 100% om å bare... Ikke vær redd for hva faen folk syns, mener eller tenker om deg. Faen heller liksom, det betyr ingenting. Det er faen vi glemt om en uke uansett, for da kommer det noe nytt piss. En rekke med løgner har lagt opp på meg, så en sannhet må framføre det fanger meg hel. Shit, dette er egentlig ganske dystert, men nå blir jo sangen min fucking depressiv. For det handler egentlig om, faen, jeg har hatt mye greier, familiære problemer, som ikke vi trenger å gå så jævlig inn på nå. Men, og det har vært mye løgner der. Det har vært alt for mye løgner der, og det har vært så jævlig manipulerende opp igjennom at jeg har bare blitt sånn helt fucked. Fucked i hovedet, for å være helt ærlig. Og så det handlet om at sannheten på en måte måtte fram. Og sannheten kommer alltid fram før eller siden. Så sangen er jo egentlig mad cheap. Men ja, men så ble det nå bare jævlig fett allikevel. Og jeg blir ikke lei meg når jeg hører den, jeg får egentlig jævlig oppsikt. Fanget i drømmer som ingen kan se. Du kan ikke stoppe det du ikke ser. Det er en av favorittlinjene mine, mann. Det er jævlig oppsikt. Takk for at jeg får komme forresten og forklare låten. For det er jævlig oppsikt. Jeg får liksom vist dere som følger med hvordan jeg egentlig tenker da. Og jeg er mad fucked av og til, så er det litt oppsikt også. Yo, jeg har hatt mad fucking ambisjoner siden jeg var liten. Jeg kødde ikke helt siden jeg var kid i barnevern og alt mulig drit. Og jeg har alltid liksom, jeg har ofte hørt sånn, ja, du kommer til å bli narkis, Nygårdsparken når du er 16. Så det var det, sånne ting hørte jeg når jeg var kid liksom, jeg var sånn fucking 10 år gammel. Og jeg har alltid drømt stort, det har alltid vært alltid store ambisjoner, og mange har ledd, og mange har fucking vært kjip på det. Men jeg har gitt faen, jeg. Ikke at jeg har kommet så jævlig langt, altså sånn sett, altså. Hva faen har jeg? 20-30.000 views på YouTube, så det er ikke sånn wow, men i forhold til hva det har vært for min del, så er det ganske stort, og jeg er jævlig glad for det, og jeg er glad for hver eneste person som gir meg views. Og det føler jeg på en måte for meg personlig er en jævlig stor accomplishment, da. Og det på meg føler drømmene mine. Og du kan ikke stoppe det du ikke ser, jeg er jo... Jeg er low-key på den måten av at altså, alt jeg har gjort de siste årene, det har vært stille. Og
Jeg har alltid sagt at jeg skal bli rik, og jeg skal bli rik. Og jeg kommer til å bli skamrik, og du kommer til å se meg på loop i en fucking Ferrari. Men det er så viktig når jeg sier det, at det handler ikke om den jævla Ferrarien. Det handler om å kunne kjøre til møter i Ferrarien, skjønner du? Jeg har mad latterkick på hvordan livet mitt er nå. Jeg elsker å gå i møter, jeg elsker å spille inn videoer, jeg elsker å stresse. Når jeg er stresset til å få 100 telefoner daglig, bro, det er det beste jeg vet, man. Jeg har lyst til kalenderen min skal være stappfull, skjønner du? Åh, helvete, one hit wonder. Så motherfucker, er du klar over hvor lenge jeg holder på med musikk? Goddamn, jeg har laget det så lenge jeg kan huske, man. Du har ikke sett meg komme, det var jævlig synd for deg, men nå er jeg jævlig glad for at du ser meg, og jeg håper du digger det. Hvis ikke du digger det, så med respekt, finn noen andre du digger å se på, liksom. Lale, lale. Synd litt for stort, men det kommer jeg ut til. Lale, lale. Aldri for sent. Lale, lale. Ikke noe baka, men pakket noe mel. Lale, lale. Aldri for sent. Det var andre jeg med å skrive litt da. Det var spesielt den der aldri for sent. Jeg synes egentlig det er mad kleint å si. Skjønner du hva jeg mener? Aldri for sent. Det er aldri for sent å gå fremover. Helvete ting, altså. Og jeg badet egentlig mad ut på den linjen der, ass. Men det ble jævlig fett. Der snakker vi igjennom på en måte type gamle Perry da. Litt sånn gamle stil da, jeg vet faen. Og så sånn alltid fra kun kontant at jeg gidder ikke jobbe. Og, altså jeg har gjort mitt, ikke at jeg har vært noen fucking gangster, men jeg har vært mad sulten på gelt liksom. Pakket mel og bakt pizza og aldri for sent handlet jo, for det ble en jævlig sterk linje. To jævlig sterke ord med, selv om det ble litt sånn corny, så ble jo det veldig godt forklart at selv om man har drevet seg ut, og selv om man har gjort mye piss, så er det liksom ikke for sent til å på en måte snu. Og jeg har snudd, og faen, det søg. Jeg har faen bodd i bil. Jeg har bodd hos min far. Jeg har hatt null gelt. Min far har fucking betalt mobilregningen min. Man, er du klar over hvor fløyt det er? Det er dødsby. Og så har jeg fått meg dame, og hun har fucking tatt masse vare på meg det siste året, og jeg har vært jævlig langt nede, og det har faen vært lett å tenke sånn shit. Sånn som vi snakket om i sted, faen det der å komme til helgen for eksempel da, eller så blir du plutselig blokk, så er det denne muligheten til å bare kunne tjene noen kjappe kroner eller et eller annet. Den er ikke der lenger, det er ingenting sånt. Og vet du, og det er helt greit. Altså, så lenge man på en måte bestemmer seg for det, og du har gode folk rundt deg, så er det ikke noe pes. Men det er jo på en måte det å sette den hele foten ned og faktisk være 100% bestemt, det er jo mad vanskelig, så. Men jeg har klart det da i hvert fall, og derfor må du også. Sånn. Lale, lale. Vet du vil lykkes tiden er med deg. Du trenger ikke stresse for tingene kommer så lenge du jobber og ikke ser ned. Høyden blir høy, fallet blir langt, ingen kan velte det som bygges hardt. Hold hodet kaldt for noe ting virker svart, har du familie med deg som alltid står bak. Den er egentlig, den ble skrevet rett etter jeg var i studio. Og det er litt egentlig på bakgrunn av at jeg har en lillebror. Han er jævlig, jævlig glad i. Så, og det, helvete, blir litt emosjonell, det er litt py egentlig, for det er dette første gangen meg og han er så langt vekk fra hverandre, på en måte, så langt, helvete. Det må du klippe vekk, dønn. Jo, det er første gangen meg og min bror er så langt vekk fra hverandre, på en måte, at vi bor så langt vekk, og jeg, vi har gått gjennom jævlig mye drit sammen, og jeg har alltid prøvd å skjerme han så mye som jeg kan ifra, så mye drit som mulig, og dessverre så har han sett unødvendig mye drit, så, helvete, Marius, jeg kan ikke grine. Helvete, altså, ja, jeg er jævlig glad i broren min. Han betyr alt for meg, så sorry. Ja, altså, det handler egentlig veldig mye om han. Jeg har egentlig ikke snakket høyt om akkurat hva det andre verset handler om så mye for så mange andre, fordi at for meg er det veldig vanskelig å snakke akkurat om hva jeg føler om for min bror og sånn, men ja, jeg har alltid ryggen hans, uansett hva faen som skulle skjedd, og det står jeg alltid for, altså. Min bror betyr alt for meg, og det er egentlig det den handler om, at uansett hva som skjer, faen, ting går bra, mann. Helvete, det har gått bra med meg, og da går det faen bra med han også. Og det så jeg fint med den teksten, at jeg håper det er jævlig mange som kan relatere til akkurat det da. For jeg vet at det er ofte jævlig lett å tenke sånn, helvete, dette er kjipt, jeg må bare gjøre, men faen heller, altså, veien blir lang. Fallet blir også jævlig hardt og langt, liksom, men så lenge du står på, så går det jævlig bra. Lale, lale, alle har syndet, men ingen vil be. Det er også en jævlig sterk linje. Alle har syndet, men ingen vil be. Det er sikkert jævlig mange som på en måte kan ha følt seg truffet av den, tenker jeg. Jeg følte faen meg truffet meg og meg selv. Nei, den er egentlig ganske selvforklarende da. Altså, hvor mange er det ikke så feilet og dreit seg ut og så. Så føler jeg det er blitt jævlig kult å si så det er, jeg angrer ikke på en dritt. Og altså, med respekt, alle som ikke angrer på en dritt, altså, for Guds skyld. Men jeg tenker på en måte det at anger er en del av å vokse opp, sant? Altså, det er ikke sånn at jeg sitter og pyer på ting jeg har gjort hver jævla dag, faen, livet mitt har vært kjipt, men det er mye jeg kunne vært foruten. Og det er bare fakta, og der handler det igjen om at du må på en måte være reflektert nok til å kunne se dine egne feil og ha forståelse for det, og lære deg å gå videre med det. Og det er jo der jeg på en måte kommer med den aller syndet min ingen vil be, at man ber for styrke og du får det. Jeg er litt kristen, av og til. Lale, lale,
Vi skal nå toppen bare vente og se. Når jeg spilte inn den linjen, da fikk jeg gåsehud. Jeg får det faen meg enda. Se, det er fucking chili her, man. Fuck, jeg har hatt så mye nederlag i livet mitt. Å, fy faen. Jeg har tapt mye. Jeg har blitt snakket mye drit om. Jeg har blitt, det er mye som har skjedd med meg opp gjennom mitt liv, og jeg har blitt flyttet fram og tilbake, og det har vært mye greier, men er det en ting jeg alltid, absolutt alltid har vært sikker på, så er det det at en dag så skal jeg nyte utsikten. Jeg skal nyte utsikten, man. Jeg skal nyte utsikten, altså. Shit, det er bare det jeg sier. Og det er samme gjelder liksom alle. Det er jo liksom håp for absolutt alle, hvis man på en måte bare leter etter det og vil det, og aldri gir opp. Lalle, lalle, syndet for stort, men det kommer jeg ut til. Lalle, lalle, aldri for sent. Syndet for stort, men det kommer jeg ut til. Det er egentlig bare det jeg nettopp forklarte, da. Ja. Jeg har gjort mye dritt. Bestemt meg. Bestemt meg for å gå videre, og så går jeg videre. Egentlig så jævlig enkelt, så det. Lalle, lalle, jeg skjønner bakom en pakket noe mel. Lalle, lalle, aldri for sent. Hello, Marvelicious. Shit, sykt av meg å glemme å forklare hva lale betyr. Men ja, lale er egentlig bare et albansk slang. Litt sånn habibi, eller ja. Noe sånt, man. Det er jo bare det. Det er jo det. Det er jo ikke noe sånt. Det er det det er. Ingen søvn, jeg er paralysert. Prøver å sove, men får ikke fred. Ligger i sengen med angsten for det at jeg ikke noen gang kommer til å få se. Se hva, se, jo mannen vil ned. Vil lande på beina, jeg skal ikke på kne.